Hallo Bing Bang YouTube, og hjertelig velkommen til del 2 av denne FAQ-en. Nå skal vi spille litt Bitry Beat, som jeg faktisk har spillet tenkt litt en stund på å spille. Som jeg tipper jævlig vanskelig å spille, når vi skal se på kommentarer. Så det faktisk blir vanskelig. Men vi kan starte med hva historien bak Færa og. Etter å ha oppdatert for jul, da. Det var veldig greit. Det her burde jeg ikke vite meg ut på. Historien bak Færavåg, det er Bård og Harald. Jeg tror det tre brødre som ikke brødre. Der nevner de en Jonny Færavåg, for de bruker jo veldig mye Færavåg og Flensavik og Flensavåg. Sånne ting. Og så pleier jeg alltid å skrive det på prøver og sånn, på videregående. I stedet for å nevne hvis for eksempel en person, så skrev jeg alltid hvis for eksempel han Jonny Færavåg skulle... Og så var det en lærer som spurte meg, hvem er Jonny Færavåg? Og da tenkte jeg... nei, vet du hva, det mitt alter ego, tenkte jeg. Nå skal vi se. Tero Dude, er det en tatuering på armen den eneste du har? Og hvis ikke, hvor mange har du? Det den eneste jeg har, helt slett. Så enkelt det. Stian NG, hva slags PC har du? Har vi pratet om. Hvilket headset bruker du? Har vi også pratet om. Hva slags mus? Har vi pratet om. Hvilken moderne FPS din favoritt? Moderne FPS, så vil jeg tror jeg vil si Call of Duty 4. Faen, hands down, Call of Duty 4 er det beste FPS-et. Coprex Gaming, han sier bare BJABBE! Hyggelig. Maren Sveen, kan du lage svarene på video? Nei du, det gidder jeg ikke altså. Det blir for mye jobb. Ok, jo, jeg gjør det. Det var planen hele tiden. Hva slags spill skal du spille? Spør Ole Thomas 11. Det er egentlig litt ettersom... Det er egentlig litt ettersom hva jeg føler for. Fitte. Flames Dubstep, hvordan vil du kalle kjent hverandre? Det har vi pratet om. Mr. Sverum, hva heter kattene dine? Fortsatt pus og sus. Leonard Neumann, skal du livestream noen gang? Det skal jeg har faktisk gjort det en gang. Super Mario World. Uten kommentar da. Men jo da, det er nok mulighet for at jeg gjør det. Kanskje jeg skal gjøre det etter jeg har spilt den her. Bare sånn for morges skyld. Spille et Mario-spill. Det skal jeg faen meg gjøre, vet du. Skal livestream med Super Mario Bros. 3. Skal vi se... I alle spiller, Mundkart, please. Det ikke sikker på hva du mener med, men det vel Minecraft, please. Et eller annet ordspill på det. Så ja da, det kommer. Samme med kommentaren... Oi. Mer Minecraft, please. Ja da, Sander Kanin, det kommer. Einar Møn, dritsøte katte. Tusen takk. Det synes jeg også. Det var en grunn til at jeg valgte... Det var en grunn til at jeg valgte det, for å si det sånn. Det er fordi de er veldig skjønne. Og så er det en eller annen vetlekol. Kan du vise magen din til kamera? Det tror jeg vi dritter i. Det gjør vi nok, ja. The Craftminded HD. Bjørn, har du tenkt å søke om partnership snart? Det har jeg. Jeg må bare få nok subscribers. Så, hint, hint. Og et visst gjennomsnittlig antall views er også noe man trenger. Johannes Knudsen, kunne du og Carl tenke deg å spille Mario Kart Double Dash på Cosplay-kanalen deres? Det kunne vi sikkert. Vi har faktisk tenkt på det, men vi tenkte vi skulle ha en liten pause fra Mario-spill nå. For det har blitt veldig mye Mario-spill. Berit Karlsson, har du PS3? Det har jeg fortsatt ikke. Spør også om jeg har Black Ops 1 og ME2. ME3, det har jeg også, vet du. Norway Gamer HD skriver... kan du kommentere videoene mine eller si telefonnummeret ditt? Nei, rett og slett. Og jeg velger faktisk å pause spillet for å sitere det Carl i Norge svarte på den kommentaren. Jeg tror ikke det finnes en eneste YouTuber i universet som kunne tenke seg å gi bort telefonnummeret sitt til fremmede mennesker på internett. I tillegg er det ikke høflig å bruke andres kommentarfelt til å mase om eget. Og det er egentlig som Sansa har sagt det. Når det gjelder det, jeg har fått et par spørsmål på det. Om jeg kan kommentere videoene deres. Og det er egentlig bare frekt å spørre om. For hvis du skriver gode kommentarer, så sjekker jeg ut kanalene deres. Jeg titter innom. Det er mange kanaler jeg titter innom. Noen jeg ser litt på også.
Men det er fordi liksom, de utmerker seg på en eller annen måte, da. Og kommer noen morsomme kommentarer. Men det er liksom folk bare sånn, kan du kommentere en av videoene mine, bare for å kommentere en av videoene dine? Det gir jeg ikke. Ingen kommenterte videoene mine. Så bitter er jeg. Og sånn. Skal vi se. Malfang 124. Slutt å mase på mer Minecraft-pokal. Det var sikkert fordi Carl kom en kommentar på videoen min, tenker jeg. Og fikk da 17 Carl tilbake. Det er fin musikk i det spillet. Så er det Mr. Even 94-1. Hva jobber du med, og hvilken utdannelse har du, ønsker du? Jeg er utdannet spillestegn, jeg jobber ved IT-support. Jeg har lyst til å ta litt mer IT-utdannelse, rett og slett, så jeg kan få litt kulere jobb enn det jeg har nå. Jeg har egentlig mistet litt lysten på å jobbe med game design, mindre jeg finner noen indie-greier. It's Egyns, er du jomfru? Det var da veldig personlig vi skulle bli. Nei, jeg er ikke det. Jeg har faktisk hatt sex. Hva synes du om folk som editer, montage og så videre? Det kommer an på hva de lager en montage av. Sånn som hvis du lager en... snakker om Resident Evil, så det er sånn der best of... Jeg har sett det er sånn der best of Tobias Funke. Og sånne ting er jo gøy. Så jeg har ikke noe sånn personlig imot folk som lager montages. Eller mening, jeg har noe imot folk som lager dårlige montages. Men det gjelder egentlig uansett hva de lager. Hvis jeg synes det er dårlig, så har jeg noe imot det på en måte. X3L1T3 spør kanskje dagens beste spørsmål. Hvorfor valgte du å starte med kommentering av gaming? Nå forventer jeg sikkert at det er fordi jeg vil gi tilbake til samfunnet, men det er ikke fordi jeg er alt for glad i oppmerksomhet. Og her kan jeg sitte og prate skit og diverse. Det er stygt å si det, men det er så ekkelt. Jeg er oppmerksomhetssjuk. Må jeg konsentrere meg litt her, skal vi se. Jurkster, er du fornøyd med tastaturet ditt? Det er jeg, det er egentlig ganske digg. Det bråker litt mye da, det skal da. Men bortsett fra det, så er jeg egentlig det. Norwegian Gamers, hvilken spillkonsol liker du best? Siden du spør om konsol da, så kan jeg ikke svare PC. Hvilken spillkonsol jeg liker best? Det er Wii. Av den enkle grunnen at Nintendo prøver fortsatt å innovere litt når de lager spill. Som jeg har sagt før da, altså, ta Wii som et klassisk eksempel da. Forskjellen, nå går det teilig ut her, vet du. Forskjellen på Wii U da, og Challenge. Forskjellen da, for eksempel på Wii U og Kinect, er det at de som lager spill til Kinect, de som lager spill til Kinect, for jeg på følelsen av da, de fleste av de lager et spill, og så tenker de, ok, nå må vi prøve å finne en eller annen måte å få... Ok, så har jeg laget spillet, og så tenker de, ok, hvordan skal vi klare å få Kinecten inn i det spillet her? Nintendo, på sin side, tenker mer, hvordan skal vi klare å lage et spill rundt Wiimoten vår? Derfor er... ikke en Nintendo som konsol best, fordi det er mer innovering der, det er ikke bare samme gamle pisse. Norwegian Gamers, hvilken spillfigur synes du er mest sexy? Det er jo Zelda, helt klart. Hun er så utrolig heit, og hun er så classy, samtidig som hun er veldig heit. Åh, faen. Ja, så det jeg vil si Zelda. Zelda er Prime, altså. Jeg er på pause for å scrolle. AD Xerox, de vil fortsatt lage musikk. Alla Bjabba Soman Band, Steel Monkey. Jeg holder faktisk på det. På med det, ja. Jeg har... Og så begynte jeg å lage mer og mer elektroniske ting, men jeg synes mye av det er... Jeg er ikke fornøyd, for jeg er ganske noob da, når det kommer til det med å lage elektronisk musikk. Så... Det er litt... Vi jobber som om en band. Kan jeg kanskje annonsere at skal ha en reunion, faktisk. For jeg spiller i livebandet. Til et band som heter For Voyager. Og siden jeg da er god venn med vokalisten der, og det er så enkelt for de, så skal Bjabbe Sommerband ta og supporte Voyager et par ganger. Så det blir mest sannsynlig i Oslo.
Så du, hvis jeg vet ikke helt hvem du er. Jeg tror jeg vet hvem du er, men jeg er ikke helt sikker. Men hvis du fortsatt er men jeg tror du er en av de som var på den eneste Bjørn Pesoman-band-konserten som var. Så da får du ta turen inn til Oslo hvis det blir reunion. Så er det Kali Norge som spør, har du en klein opplevelse med det motsatte kjønn som du ikke har fortalt meg om på kosekveld? Ikke som jeg kommer på, og hvis det har vært en, hvis det har vært liksom, hvis ting er så kleint at jeg ikke har tørt å si det til deg, Karl, så er det noe jeg helst vil slippe å fortelle mer om, rett og slett. For da, da er det ille, altså. Så er det Reins Tibo, han spør hvordan PC har du? Kan du ta med alle delene dine? Nei. Jeg kan ikke ta med alle delene, for jeg har jo pratet om før. Og har du klint meg dame? Det har jeg faktisk, så kar er jeg. Oi, nå dør vi snart, så må jeg bare konsentrere meg til å fortbake livet mitt. Før neste spørsmål kommer. Der, ja. The Evil XXL, hvordan traff du Karl Ole for første gang? Fana. Fana Toft, Stav Kirke. Karl har vi pratet om. Ole møtte jeg gjennom Karl. Rett og slett. Tor Anders Fiskvik, ikke Fisvik, som jeg leste først. Kan du og Ole ordne flere sketsjer på Muffins Media, please? Det kommer en eller annen gang sikkert. Og vi får tid. Robert i Norge spør to spørsmål. Nei, det ene var en kommentar til det Karl sa. Skal vi se, hvilket spill liker du aller best? Nei, det er så vanskelig å si. Jeg liker alle spill, jeg. Det er det samme med spill som det er med musikk. At når du kommer, jeg vet, i hvert fall Karl kommer til å rynke på nesen og hoste JRPG, men man kommer etter hvert til et punkt der man ikke gidder å se på, for jeg regner med du spør etter typespill. Ikke, jeg regner med du spør etter typespill. Hvis du spør spill, så har jeg sagt på New Vegas, men typespill. Så det er med film, og det er med musikk, og det er med bøker, at når du klarer å rive deg vekk fra den der jeg hører bare på den sjangeren, eller jeg ser bare den sjangeren, jeg spiller bare FPS for alt annet er dritt. Når du kommer over den, så spiller du alt, fordi du det finnes bra i alle sjangere, på en måte. Så er det noe mer samtale mellom Jeg må scrolle. Hvis du måtte velge mellom å spille Skylanders, Spyro Adventure, Skylanders Giants eller Farming Simulator resten av livet, hvis jeg måtte velge Norwegian Games, det aner jeg ikke, for jeg har ikke spilt noen av dem, så jeg sier bare Skylanders, nei, Spyro Adventure. Ja. Norwegian Gamers, hva er det kleinste du har opplevd noensinne? Det er jeg ikke sikker på, for å være helt ærlig. Jeg hoppet på en dame en gang, det var ganske flaut. Jeg trodde jeg kjente igjen en venninne. Så jeg satt meg og pratet med henne 5 minutter på bussen. Hun var veldig lite pratsom, så når jeg går av bussen så skjønner jeg, å faen, det var ikke hun jeg trodde det var. Det var ganske kleint. Det ender 1, 2, 3, 4. Skulle valgt, ville vært homo eller jente. Ikke at jeg har noe mot homofile, men jeg hadde valgt å være jente, ellers fordi nå har jeg vært i denne her guttekroppen i 23 år. Det var spennende å prøve noe nytt. Og kukk blir uansett, så jeg har lyst godt for å være jente, jeg. Tror det er mye nye ting å utforske. Plus det er sikkert mye lettere å få påspandert øl. Når man er jente. Hvem er din yndlingskjendis? Det vet jeg ikke, men det er Bård Tufte Johansen. Velger jeg svaret der. Mission Games, bruker du julekalender? Ja, jeg gjør som bruker sånn der billig greie, jeg falt på Rema 1000. Litt gøy med han da. Jeg glemmer å åpne hele tiden. Hei, Netrana, hvor mange år er du? Jeg er fortsatt 23, med mindre denne videoen har vært i 3 måneder. Dr. Beastix. Hvordan startet du med YouTube? Hva fikk deg til å starte med YouTube? Det var det jeg sa i sted. Jeg er veldig oppmerksomhetssyk. Nice Poner.
Kan du laste opp mer kosekveld? Hadde jeg hatt noe å laste opp, så skulle jeg laste opp kosekveld her og nå. Det er jo Karl har vært litt på latsi her I siste, så det har ikke blitt noe, det har ikke blitt noe nytt. Så jeg må scrolle litt igjen. Hva må se. Hva liker du å drikke av brus? Jeg ikke så veldig glad I brus. Fakino Gaming. Så, men hvis jeg drikker brus, så drikker jeg Pepsi Max. Så original jeg. Ørjan Larsen, hva betyr FAQ? Det betyr Frequently Asked Questions. Men har blitt misbrukt I de siste årene med å bare bety spørsmål generelt. Onyx HD, kan du lage en setup-video? Det egentlig ikke så jævlig med å lage en setup-video av. Du finner et spill, og så, eller kjøper, sånn som det nå, så kjøper du et dårlig webcam. Og så laster du den capture software, og så tar du og kjører det capture softwareet, og så tar du opp lyden igjennom det, og så spiller du et spill, og så flapser du det. Og så legger du det sammen I Adobe Premiere. Ja, jeg kan sikkert vise en gang, kanskje, hvis jeg husker det, hva som går inn the making of en Biabas la spille. Skal vi se, Sonic eller Mario spør The logo thingy. Mario, helt klart. Sonic, jævlig faggen her. Rakel Haug beskriver en perfekt jente med 10 ord. Vet du har gjort det før, men det var 5 ord. Nei. Det vanskelig, altså. Søt, smart, oppegående. Liker musikk. Musikkinteressert, da, blir ordet. Våpen. Det vanskelig. Jeg tror ikke jeg helt klarer å svare på det. Sånn på stående fot. Hva ønsker du deg til jul? Hun spør også, hva ønsker du deg til jul? Hva ønsker du deg til jul? Det vel Wii U og Mocha Master. Hvis du kunne valgt, ville du vært jente eller gutt? Det ville vel vært... Jeg tror jeg kunne prøve meg som jente, ja. Nei, men altså, jenter så mye penere enn menn. Det et objektivt sett, synes jeg jenter mye penere enn menn, for jenter så mye former, og mye mer myk, og liten og søt, liksom, så jeg tror jeg fortsatt ville vært gutt, ja. Hva det første legger merke til, hun med nye mennesker? Holdning. Så jeg liksom holdningen av dems ovenfor meg. Det nok det første legger merke til. Kan du spille LB? Jeg ikke helt sikker på hva LB for noe. Ser du på level up? Jeg ser ikke på alt jeg titter innom, og så ser jeg på de innslag jeg synes virker interessante. Som regel klassikeren, og liksom når de prater om det som ikke anmeldelser og sånn da, pleier jeg å se på. Lenge har du kjent Karl Ole? 3 år det da? Oi, nå spiller vi igjen. Og har du, har du kjennskap til Sly-serien? Nei, jeg har aldri spilt Sly. Helt slett. Og siste spørsmål fra Rakerhau. Synes du jeg kan si en likhetsspill hvis man ikke har spilt det, men har sett det på Let's Play? Nei. Fordi man får ikke... Eller, altså, jo, ja, nei. Altså, tingen med spill, da, som liksom skiller det fra film og bøker, jo det at det interaktivt. At du selv må interaktere med spillet. Og du vil aldri få... Altså, du kan... Ja, du kan si du liker historien og setting, estetikken, alt sånt. Men jeg vil ikke si man får helhetsfølelsen av et spill uten å ha spilt det. Det må jeg ærlig innrømme. Mister interaktiviteten, du mister kontroller, du mister hvordan spillverden interakterer med deg. Så nei, jeg vil rett og slett ikke helt egentlig si at man får det. Og det var vel egentlig alle kommentarene som var. Kommentaren over der meg som sier at dette den siste kommentaren. Dessverre vil ingen andre kommentarer bli besvart nå, med mindre jeg synes de sævla gode. Svarer videoen kommer snart, og den ser vi jo nå. Så det gjenstår egentlig bare å ta livet sitt her. Så vi sikre på at... Boom! Så vi sikre på at... der døde vi, ja. Game over. Og jeg håper da dere koste dere med denne videoen. Så håper jeg vi ses igjen neste gang når jeg lager nye spillevideoer. Så inntil da, jeg glad I dere, og tjallabing!
Tusen takk for at de så på. Men nå det dessverre slutt. Tusen takk for at de så på. Du jente og eller gutt, jeg hadde jo satt pris på om du liket video. Slang inn en kommentar eller trykk av sub. Uansett hjertelig takk for at du så på. Det dessverre slutt.